for å gjøre dette eksperimentet, så trenger vi lighter. Har jeg tre fyrstykker sånn? Tenner jeg på. Klarer jeg å få plass til det egget der oppi den flasken her, uten å skubbe? Til dette eksperimentet så trenger du en flaske, du trenger et kokt egg uten skall, en fyrstikkeske. Tar du noen fyrstikker, og så tenner du på dem. Legger de oppi glasset, sett egget på, så må du bare vente. Det var jo ikke helt som planlagt. Så setter du egget på tuten sånn som dette her, og da er det bare å vente. Wow! Det som skjedde her, er at luften inni flasken var varm. Og når luft er varm, så tar han kjempemasse plass. Mens når luften blir kald, så trekker han seg sammen, og så tar han mye mindre plass. Og da vil han ha mer luft inni flasken, så det han gjør er at han suger egget ned i flasken. Men nå er spørsmålet hvordan jeg skal få den ut. Dette eksperimentet heter kunst med melk, og til det så trenger vi melk. Helst helmelk, gjør ingenting om den har gått ut på dato, men han må ikke være sur. Vi trenger oppvasksåpe, som for eksempel Zalo. Vi trenger en beholder, vi trenger fire små beholdere. Vi trenger enten sugerør eller pipetter. Vi trenger et par skjeer, og vi trenger konditorfarge. Hvis du sånn som meg bare har konditorfarge som er i gelformat, så har vi nødt til å tynne den ut litt. Så tar vi en liten dab opp i en av beholderne. Se, noe sånt, tenker jeg. Og blander ut med vann. Her har dere mine derter med konditorfarge før jeg har blandet de ut med vann. Men hvis du har tynt flytende konditorfarge, så trenger du ikke å tenke på å blande den ut. Sånn, da har jeg tynnet ut mine konditorfarger. Hvis du ser oppi her nå, så er de tynt flytende og fine. Og da er det egentlig bare å sette i gang med forsøket. Det første vi skal gjøre, det er å helle litt melk oppi beholderen vår. Vi trenger ikke mye, vi skal bare dekke sånn cirka bånd i karret. Sånn, her har jeg brukt en ildfast form. Noe sånt bør holde i massevis. Og det neste vi skal gjøre nå, er at vi skal ta litt av konditorfargene og dryppe oppi karret. Så da tar jeg et sugerør sånn, så vet vi alle at hvis vi putter den oppi sånn, og så dekker vi tuten, så vil jeg fange litt konditorfarge oppi her. Og da kan jeg slippe det ned i karret sånn. Og så kan det være lurt å ha et sugerør til hver farge. Så kan jeg ta litt gul sånn. Grønt. Sånn. Så kan jeg også ta litt rødt. Ser du, det blir ganske fine mønstre oppi her. Ser dere det at fargene, de blander seg ikke? Og det er litt rart. Og grunnen til at det skjer, er at melk, det består av både vann og fett. Og vann og fett, de er ikke så glade i å blande seg. Og konditorfargen, den vil bare blande seg ut med vannet. Så da legger fettet seg som en sånn tynn, sånn hvit kant mellom de ulike fargene når vi drypper oppi her. Skal vi ta en skje? Skal vi ta og lage hva enn mønstre vi vil oppi her? Wow! Og da ser dere den der tynne hvite linja enda bedre, så er det veldig lett å se at de ikke blander seg fargene. Og så lurer dere kanskje på hvorfor vi skulle ha Zalo. Og Zalo, det er en emulgator. Og en emulgator, det er noe som gjør at fett og vann blander seg. Så hvis jeg tar en dråpe med Zalo oppi her nå, ser dere det? Da skvetter fargene til side, og så blander de seg. Så ligger det en sånn, nesten sånn lilla kant rundt hele, der alle fargene har blandet seg. Ikke det stilig? Da håper jeg deres kunstverk ble minst like fine som mine. Så gleder jeg meg til neste eksperiment.